Yo, hva skjer folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. Og velkommen til første videoen i 2022, eller første videoen som jeg filmer. Det blir en vlogg, og det blir en spesiell vlogg. Og grunnen til at jeg sier det, er dette. Jeg tok da en hurtigtest i går. Den har en ganske sterk strek, men også en bitteliten svak strek på T, som i utgangspunktet kan være positiv. Så, i dag tidlig tok jeg en ny akkurat nå i stad. To veldig klare streker. Så nå har jeg hatt to hurtigtester som har vært positive. Og grunn til bekymring for positiv test, eller positiv for korona. Så det er da 2. januar, og jeg har allerede kanskje catcha Rona. Uansett så er det jo hurtigtester, så i morgen klokken 9 på morgenen skal jeg ta en ordentlig test. Er dette den beste starten på 2022? Ok, så nå har jeg ventet i 3 dager. Det skulle ta 1 til 3 dager før jeg fikk svaret på koronatesten. Det er nå 3. dagen, og det var like før jeg skulle ringe dem og etterlyse testen. Men nå fikk jeg endelig svar. Det her minner meg om forrige gang når jeg tok sånn koronatest og hadde korona. Da brukte de også mer dager enn de egentlig skulle på å gi meg svar. Så klarte de å rote vekk testen, så måtte jeg ta en ny. Og da var den positiv. Men det er 3. dag, jeg har fått testen. La oss sjekke. Som sagt så har jeg 2 positive hjemmetester. Eller hurtigtester. Så jeg er ikke overrasket hvis den er positiv. Nok babling, la oss sjekke. Prøvesvaret er nå klart. Ok. Jep. Koronavirus er påvist. Boom. Beste starten på 2022. Nei, da får jeg bare fortsette karantenen. For å håpe det går over fort. Ja, så vi kan vel si at jeg hadde den beste mulige starten på 2022. Det er nå 12. januar, og jeg er ferdig med karantenen, isolasjonen. Og jeg skal være ærlig å si at det har gått litt opp og ned. Under selve isolasjonen så hadde jeg kanskje bare en dag hvor jeg følte meg dårlig. Og da hadde jeg høy feber. Og ja, det var som å ha en influensa egentlig. Så var det noen dager som var helt normale. Så fikk jeg plutselig vondt i halsen. En dag fikk jeg plutselig vondt i hodet. Og så har det gått litt opp og ned. Så ja, det er litt rart. Nå er det snart 2 uker siden jeg hadde korona. Og i dag så måtte jeg være hjemme fra skolen. Fordi jeg hadde veldig vondt i hodet og ekstremt vondt i halsen. Så litt spesielt, symptomene går opp og ned fra dag til dag. Ikke den starten jeg hadde håpet på å få på 2022. Men iris for iris. Jeg er i hvert fall veldig klar for dette året. Har masse syke planer. Som for eksempel at jeg skal begynne å streame på Twitch. Den er da linka nede i beskrivelsen. Gjerne gå og følg meg der og ta på bjella, så du får varsel når jeg starter å streame. Der tenker jeg å kjøre alt fra gaming til IRL-content. Ja, tenker å ta over streaming i Norge. Det blir sikkert bra. Og ha mange gode ideer for videoer i år. Det er noen serier som kommer til å komme tilbake. Så det er bare å glede seg. Og hvis du likte dagens video, gjerne legge en stor tommel opp. Klarer du å nå 1000 likes, så hadde det betydd utrolig mye. Følg meg gjerne på Instagram hvis ikke du har gjort det før nå. Så skal jeg prøve å bli 100% frisk så fort som mulig. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra, gutter og jenter. Sayan. I'm good at artists, silly, I'm bought, blame me.